Minnet du Vänta till Rasmus. Vi hoa till vatten och brejta vira om Gås och tjej, den bästa sommartøy Vart ut i akvalli där var amen Detta en söva om att hus som var Minnet du Altså, vi tror ikke det er alt til. Koneførsene finner mer gjør seg mer galtande, ungdom gjør seg mer galtande, og en velstand vi er alt, alla Vesterheim. Vi kom i bløyene og kørte rundt i havn om kvalitet, og jentene røpte og vi var veldig populære. Det var virkelig spennende. Det har stått litt, og kondant, og vi trivdes vi ned, og det var ungdommer vidt. Vårt tannarengar, og vidt. Det rådde jo om å være vi. Alltså det var allsaliga stort lite alltså. Jag kan inte uimynda mig alltså här vi onkor och sån här spatt musik. Det får vi alla tog in alltså. Det var simpelthen bara sagt. Oppgångotøyer er i 60-årene. Lukka og gråver er allan Vesterheimen. Føreska velferdssamfellet i grunnfestes disse årene. Boskaparligan gonger fram og i Stauron. Fiskeflotten verer enda nødjaver, og fiskemarske verer i 1934 flott ut av 12-fjøringar. Sev utbyggingen skuntar eisen i under en av blomande flekavirkes framleisle. Store vøkster er i utflottningen, og arbeidet er til atlar henter, bæge av Kjekvi og landet. Det er byggva 33.000 folk i Førjon og 1923. Og i havn er det sløk 20.000. Og i Klaksvik er det godt vel 4.000. Føreska husarhalte verer nutøymans kjørst ved alskjens hentleikon, mistøverhita, fristeboks, toilette og køksbunitton. Og føreskjer ungdomar er det heller ikke seiner at heka vi ötlan tøy nutja som utan etter fløymeren og åkon. Kladnamåten kolveltes til sig årene. Jenter sudjas nu i lærstotton, og så i harter dranger færa i litføver sprøklot klæje og køyra og plottle. Rustrekkan Nordsland brøytes så lojante. Innflottningren av sterskon øle økjust i Stauron fra Miskais i 60-årene. Stoppafløsker, FF-arar og elefantar standa nu av råk av omboron, av loftskamron og tjallar og ubøvon, her i føreskje ungdommer en ballast. Genternar færa så smått eisen i å smakka seg råan. Og nutja undre, P-bollen, er endalige for løysensjen og i Vesterheimsens brakomno ungdomsfrugering. Ötlenda brusande ungdomsbildingen blir båren oppe av til framvettlande bitonleitsjonen som skålar som en andre flowalta om Atlanheimen desse årene. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will be before the morning comes. I see my red door and I want it painted black. No colors anymore, I want it to turn black. Faro Boys hava fest og gjennom nutja ungdomsmettan i Førjon. Nu vil annar hver unglinje vera poppare. Og i musikkhandelen i havn, som Semi Jakobsen lett opp i 1922, gonger sjølan av ljåføren og forsterskaron som heit brei. Ur tjattlaron og skuron sprøytja nutja tonaner. Av paddlenon i sjånlagarhusenon og i dansestoven om alt landet, ekkovar tan donante bitonlagaren. Og i 1923, ta Faro Boys rigge av, tali av popbolkon i Førjon flerfalta opp i 31 og i alt. Eit nytt siaskifte er i ombuna av føreska tonleika paddlenon. Faro verer nå fra er smuja heimagjørd løn til platiutgaver. Nu ræver om a vera av bildje langt vi utheimen. Føresko balkaner framfører ikkje sitt egna, men i stegen tann tonleitjen som ungfolk spela av platospelaron edla høyra av Radio Luxemburg. Det rådde jo om å få det lykkast så precis som möjligt. Tog som
tog upprunalige tillfällena att jag vet inte konst har också om tonlist och så själv och det att vara skapande det att det här att ju få kvann tona han skulle ljoa ens och skalt mittenspølne og i sån sankon hver tone skulle være akkurat som jeg kunne også meg skalt om den opprunalige tonlagaren som kom fram i sin land hever improvisera frukt så skulle vi spela akkurat som tonen skulle være sånn en kopi som er hør muligt og så skulle det ljøve og gitarren og helst være akkurat det samme så det var filmynden filmynden hadde vel noe å si Vi spalte mest Beatles-løv og spalte Octobirds og jeg skjedde oss det var da jeg spalte noe snakk ved oss men det var mest han sjangren, ja. Konkurren er gått en Beatlemania og så videre, ja. Og folk får jeg lese fra gitar og en gitarskole var oppe i Oslo, annars med Maria Mellumgaard. Hun tog nok selv spille gitar og her gikk vi nekver. Det var flere flokker. Så gikk jeg her og spille gitar. Ja, det kom en sån explosion. Alltså att skulle vara The Beatles. Blev hemständer alltid. Det var nog han drömmen att löta. Det hvis du trots av en person eller rätt en person i munnen alltså en gitarr. Så ska det undra mig hvis han stor nökgrev. Det här blev instrumentet kan man gott säga. Ta i tog. Alla ständig i färgen kom och popfolkar undan kävi hesi årene. Nekver var i havn, men tonlaga løyve blåma i eisen i utomlandet. Det måtte korsene være misjamt hvordan det viknægis til Atlant Hammamonko poporkestrenon som tjekkna var opp i fyrjun i 60-årenon. Flere vunno helst omgant i opprordsatlarenon, nekrer gjørdos dansebolkar i sunn i heimbygd, men rukku ikkje utom bøgaranar. Tidjast at det var vunnet seg støve som landsbolkar. Teir gjørdos betur omtøkter enn hiner, og fer av oss alt landet er spela til dans. Særlig hvis du først utenfor havnene, så er det med landet Silverboys som er produktjaversvisse. Og som bare musikalsk og teknisk, altså ikke på en egen måte stå utenfor Fairboys. Sanker og tonleiker hever djupa røter i Fuglafire. Nekver gåur harmonikospelare våre hiane, og langko i 30 årenon var orkestermann i bygdene. Det er jo etterkommere til gamle spelemånene, som tølja i 60-årenon manna og eit av fyrste poporkestrenon i landenon, Silly Boys. Der spalte i dansestoven i Fuglafire, som 10 årene var middeppel, tja stauren parste av øtlen Estorøyer ungdommen. Dansestoven er ikke til langer, hon stod her som handelen tja bassa er i dem. Og i 1904 var det en blæunker dronker, nutcher gitarister i Silly Boys. Tar var og byrja og jeg finnes en gitar av en bodjamunn som arbeider i Grønlandet. Og han hei last tro grep av en norsk sjømann som han så lærte vi til moen. En sang som Hvem har lånt min gamle hatt eller så som han lærte meg. Og det var lukket som grundalei, så hei tror ikke akkorder arbeidet utfra. Og jeg var ganske nok så sjøter å lære. Og det holdt jeg seg rundt, og jeg var så spurt om jeg kan komme vi og spille. Og da var jeg alltid, jeg spiller man 13 år gammel. Og jeg har omka, altså, selv om det også innast inne jeg drømt om å komme vi, men det var ikke aktuelt for meg ta. Så da jeg så kom og spurt, og så ble vi ordentlig spent. Men jeg måtte snurja meg, ha med dansstående til mamma, men hun måtte ikke vite at det spalt. Det var sint, og jeg var ikke konfirmeret og alt det der. Ja. Så det gjør det bare holdt øyelig spennende for meg.
Så huset var fullt. Og det var som selte tonn og der man hukte inn i scenen. Og jeg vet om, tror jeg 400 billetter er selta. Men ta har folk ikke nekv ut og inn, det er at vi ikke passe inn her i øynene. Men det var så løs, at det er gengene ute, det er særlig mennene ute og smakker seg råd av sånne. Det er lukket nekv fisk utenfor som minner meg. Det hørte vel ut også. Og den stora, hva skal man si, den stora kjeltan som vi drukker av, det var Radio Luxemburg. Her vi satt og lærte sannsene. Og for å trene av der dansstående og spalte der ofte viken etter. Det nødvendigste hitsene som var her. Så det gikk, det var vi lærte grepene og røttene og så simultan tåsa vid ønskes. Det var ikke alt man forstod, men man tog det uttale det så lyst, men det hørste så ofte. Ja? Det er ikke alle tøyne å være asjur så løs at ta inn noe nytt vær som vi fått til fire, så tog vi det. Ja. Det var nekve tøymer vi stod her. Jeg skulle doa da Arne vi kom i den stående. Her var for eksempel en som heter I don't want to spoil the party. I don't want to spoil the party. Så var solo. Man spalte og ærastan i øysen og her, så hei du alltid hatalaren hengande av vegginna. Så du hørte ikke noe vel hvordan løyes til stemma i vi, altså. Og ta var det til vi kjøpte okkom, vi ser her, søylene som Simmi har haft, hengande under loften her. Og vi lette man så framme for jokkene scenen så løs at som en montor så kunne vi høyre stemmene så det er ikke ekstra karriere at det var rønt det som kom ut. Så jeg halte til å vite det første verden som har brukt montor, det er alltid. Det var ikke nekker her i Balka. Det var onker ute i Skalafjorden som spalte til dans her ute i låsene. Men det var ikke onker var ute i Strand og Nøsten, men det var vitlugga som førte her. Det kom folk til dans og fokla. Man sa rettjene av bilen om kvaltene at det kom inn fra Gøtevei. Så sa man hvordan folk kom i dans. Vi hadde alle estrødene. Det hadde vi, og så i sondagfergan begynte jeg å sykla. Ta minnes til at folk kom enda ur havnen her til å danse. At løya sondagfergan. Så det vaks bare om. Men så minnes det øyne for, da snakket vi om at vi skulle ha sånne Beatles-klæger. Det hadde sånne, vi skal kalle det habiter, eller så, utan kreie og høyhelle skekvar og så. Og her var det tvær handler, Fuglafire, og den andre øyne var Haraldsen. Og hon som størte her, hon tok okkur, det er sånne klattene avtøyling, og hon kørte ut, hon ville sponsorera. Det var ordentlig størst. Jeg minnes ikke atter om vi nekkant følge uis klæen, jeg halte det. Det var sånne svarta blus med ruttelklæer, og så jakkar, og bukser som var samme lit. Skekvannet halte ikke med finkot, det fekst ikke så bilskekvannet vi høren her. Men der var vi i øyne tøy, og vi hadde også en manager, det minnes jeg. Ingebjørn Eldevik, han er politister nå, det er jo. Han skulle til ordne fire at vi kom rundt til førjen, og han ringte ut av avtaler, og la av buss, og han ba at vi skulle sitte til Klaksvik. Det var en periode her vi tilte at vi var ordentlig større. Altså. Silly Boys røytes fullkomlig. Det er nærmest som Fleetwood Mac i Peter Green og Atna Peter Green. Det lukker som kvarsut.
Och det hade det var ösn och det var som glad för honom men onkel saknar Johan så han sa lulliga framförslu. Tar var blivit nog så pene vill säga Silverboy sa. Det harmoniskt och så där pent. Som minns mig rätt i Sanchez. Jag nog snägg Beatles allt. Flora där. Ja. Tar var han blivit försankar mer eller mindre allt Stanley. Jeg har jo en forklart for bandet som brøv som jeg finner i sånn fan-mail fra jenten som bare helt og at vi var og tar best og alt det der. Ja, og kom endelig at du kjøtt og så. Det var mest jenter ur havn. Stanley Samuelsen hever bo i Danmark så gjennom 1912. Han hever ötles i årene finnes vid tonleik, og hever nu i flere år virka som tonleikar i Borsterau. Stanley bor i Biskarød utanfor Kjepmannahavn. Han kjenter og virter i danska tonleik og ungkvarvenon, og jaunan å bo etter hon av spela. Henda dagen gonger leien inn i Larsbjørnstrete og i midtbøynon i Kjepmannahavn. Heser og han skal spela saman vi, hava spalt saman vi Eitnu Sevi Jørgensen og Kim Larsen. Det ikke for en til sett noe årene at Stanley av alvara ferdig skriva sanger sjálver. Silly Boys gjør du ikke sjálver sanger. Stanley minnest at der gjør du ena for en rønt å skriva en sang, men gåost og halvare lei. When I walk on the shore with you, I feel that your love is true. So please return to me, my girl. I'm so in love with you. Og så spalte vi at det vers 24, så ble det til en sang. Ein annar av undangongobygden i landet ta i da undanutja tonleikjerever var Vestmanna. Bygden veitte vi sønnen vannbyrkjengen streimorsko til landet. Nå sette ungdommeren av stenen raumagn til Pugatros tonleikjen. Vestmenningar var mittlen tar fyrstu som rattelige tog på poptonleikjen og ungdomsmentanna til søgn i fyrjon. Og i Vestmanna var langt i 60 år noen staselig kistingarhus ved rumligere matstoven, restaurasjonens sentrum, som ungdommeren fjölka i stund. Og han silti enne, som var andre restaurasjon, stod kanskje fyrsta jukeboxen i landet. Og så var det dansestovan. Westerns måtte være et av fyrste poporkestrene i landet, men tar helt ikke så langt jo an. Men i 1934 kommer anna orkester undan kav i Vestmanna. Bølgeren var oppkattlaver etter en flotten amerikansk dollargrine av slanon Thunderbirds, som såst i Vestmanna-tunen til Arnhem. Etter favon Aron var Thunderbirds et best omtøkta poporkestre i landet. Jag halte vi var nog så kritiska. Tar vi tränar så vi tränade inte till sätt alltså det skulle vara fallfritt. Det är allt man kan säga. Thunderbirds var helt nära går. Tar spalten en Beatles minst det. Då du väl men går harmonier så här. Thunderbirds var sangren absolut ett starkt kost. Trunter var helt fenomenal som sangare och synger ju gott. Han det. Och så hade kör vi Jakob Paul och Öster hade särskilt. Jag hade inte Magnus Sangnäcka betydligt. Och det var öliga gott. Det är snett nu till standard vill de helt som jag minns. Alltså sangen det var också störska så jag vis det är inte riktigt så det kan jag inte, ja. Fireboys showande där tar stor ta men nice Thunderbirds alltså jag tycker till att har som vit hade som omynta att det nog vill Thunderbirds i Vestmanna först och främst. Det är självt att vi där spalt för Telman just det allt.
danska vi alltid skuifull. Så att och det hade dant att det. Så var öliga avancerade musikals. Och jag minns också att ta alla värden, men jag tycker nog särskilt jag kan på att vara öliga efter att få allt att sitta 100%. Stämmorna och rättnar och ackorderna och allt. Manningen og i Thunderbirds hever helt det saman til dagen i dem. Her sørger vi bandomsvinnmennenar genga gamla gøter. Tar hittas framveges ved Jan og Midtlenbille, og i tjattlaran og kjør Johan Magnussen, just som en gammel døvun. Jåførene standa oppe, så til leia man i spela. Thunderbirds finko et sle av en jøgnobrote og en popkonsert i Sjånlagerhusen i Havnen i 1923. Men det var ikke tøy at orreie til unge vestmenningen var hitt mest av ta. Først fyrir jeg for Havner av konsert, da stod vi utanför Lorsta med en kringkraggers för och vant och innanför jag. Då fick vi då inte kalda fötter alltid. Det helt vi ta att det var en näka välbeten vad vi då att spela. Men jag var inte, vi hade melda till så vi tillta ganska var skomma för att backa ut så att vi till då så. Så det spelade väl där. Det gick öliga väl. Ja, det lukar som akkurat jøknebrott, ja. Ja. Nothing in this world can forever be the same. These are the words. Thunderbirds hadde atlaner om å gjøre ut en singleplate vid 2 måneder til Reikn og Sankon. Bo var sendt etter Milton Zachariasen. Han tok av påsken 1938 opp 2 sjanger og i samkommehøttene og i Nudja skola i Vestmanam, men platan til Thunderbirds kom omkanter. Vi hadde gjort til seg bare løgene, og det kom noe som på at vi skulle få spille det inn. Det var akkurat de samme måneder som Färgboys hadde spilt torra-platen, LP-platen. Og det ble så gjort det på skolen her, på Aulene. Aulen var ikke tiden i Norslo da, så skolen var ikke rettelig livet. Og jeg minns vel til at vi hørte det i Øyrebuffen, at han hei townlagen til Färgboys som bjør her og sånt da. Det lever jo salig godt, altså. Så lykkes så tar jeg akkurat kommet i midten og sier, det lever faktisk nesten også lykkes godt. Men det kom mange kan du denne platt. Ungdomsmentanen blomma i eisen i Sorøtni i 60-årene. Og at førere fjølka just ungdommeren Nudja Townleitjen og i særstøkken ungdomsklubben, og faste danser var begge i klubben og tepihusen. Beat Shots, stående under 1935, måtte være første verelige poporkestri i Øytene. Der spalte fast i klubben og førere, og var ekvelige vel omtøkter. Der stod utanfor i klubben og bojer klokken 9 kvältet och det var inte alls som man säger med normala tog, ja. Och så ända klockan 12, ja. Tror du mig, ja. Och det dansar från klockan 9 klockan 12, ja. Det var nog fremmede båtar inn i Østene. Så det var alltid fremmede skip. Det var noen fiskar rundt førjene. Og norrmenn, skottar og ønsmenn, østlendare. Onkel og tyske båtar inn i Østene. Så det var en stor blanding av automodige folk som var her. Det var helt nok folk. Særlig vaktene, det var oppe 300 folk, altså. Det var inkommande. Hvis du skulle fortsette å spela så måtte du bare bruke foten og trekke folk ned til scenen hvis det ble for trångt der oppe. Ta det bolta på her. Hvis det ble også slagsmål.
Ja, och stöcka i dansen över kvart och rått i mikrofonen om man får så fan han ut till akkurat då bara. Det var såna geras så och så runt man har spelat så ju akkurat så lokalt ja och vi går ju alltså så först där ute. Beat Shots fer av oss alla øytene spela. Tar høttu egnan buss til enda dem, og Jack Lyon til Vox, var busseren ofta fotler av vindmannen og fjeppon. Det var øyla stolt vet. Du kan ta ikke at stemning var øyla god, altså bare vi til dans, og så ikke minne av vi ur dansen etter det. Og det var alt som ikke kjente, og alle vinner var vi. Og det var eablik, så vi alltid til. Så det var noe instrumentet til å sette oss opp og takke oss ned. Så fylte instrumenten nu og så til seten som var let i her slå folk av sitta. Og det ganske tveia hvor han setter seg. Og i Klaksvik brester eisene fyrir nev med skajus i 60-åren. Ta fyrste rattelige popbøkeren for henne spela som fast hus og orkester og i Atlantis. En bøk som er Swallows, 17 Adam Birds, tar var husorkesteren i Atlantis bio. Og her spalte jeg til dans. Først vikskifte. Og det minns vel vi ble til sjående og lort til tøymen. Det er stått litt til at alle sjunk, alle kunne synge solo, og alle sjunge kjør. Og det var egentlig fleksibler, og det var løs sjølver. Spedlet at det ikke kom ut. Også det kom ut, det var allikevel. Swallows, Sidene Birds, spalte reglelige i Atlantis, som var Anna og første dansestøven under Klaksvik til Arne. Hitt var gamla dansestøven. Jeg var jo teipa i gamla dansestøven, og gamla som ble kallet, og Atlantis. Gamla hei ofta dans mikvald, men Paul Jul Gråten som hei gamla dansestøven, han var nok så rask til å skaffe balkar seg fra. Så vi har nok snakket tånlag seg fra. Hva rørdes som man sier, Pop Rock-siden var Fair Boys var her, og Thunderbirds, og Silly Boys spalte ofte han her, Mockingbirds fra Lorvik, Cream Crackers spalte flere fra her. Det var selv Trubeltjokken som var så unger da jeg fylte fyrstand i Shade, tror jeg. Ja, det var en Trubel. På julen også lealigere man kunne släppa in och man ser under aldren. Bernard Bream som är Atlantis var hauben strengare. Vi allt smashen. Det minns det ja. Så vi var nog snägt in i lusta. Vi var stoppet in i lusta att det var vant i så där. Og i Vavon det servinkar fister at teka vid under Chapiton Fyrsta orkestre The Pharaoh Stones. Trutcher servinkar mann av Bøltjen som var virkjen fra 1933 til 1935. Anna poporkestru i Vavon The New Beats, eisene ur Sørveien. Vi spalte størsak for det eneste weekend. Utan fasten, så han fikk man så ikke lov til å spela, men altså kvart vikskift vil jeg si, spalte vi frutja kveld og leia kveld. Onkel du spalte vi så eisen bei i Moa i Sandavai og Vestmannen jeg kan få affær. Eina enkelt av i havn i eisen alltid. Så ja, det er negg hva vi har spalt fra årene fra 35-90. Best og dans i høllen i Vavon med skajse 60-åren måtte være i Gleime og i Mevaje. Men The New Beats spalte korten i oftast og i heimbygden i Sørveie. Sama dansestovan var lytel, leita i ungdommer ur atlar i øtne til Sørvåks i dans. Det her kom og atlastens fra, og jeg hadde ikke vært så negg ved buss. Det var mer til at det var negg ved taxabiler og i våtene til at høyene, og oftast ble det bare til en taxabil, og så kom det ur Sandavai, Moai og Bøveisen. Så det er ikke fint. Og du heter sjående leisende ved bussar som har kostet fram til klart. Våren ek folk i dansen, eit nu ta i dangst verjeskip Lavi Britsjo i Sørveien, var ikke alltid at ødel rømtust i gamle dansestovene. Ta kon til ofrier vi kvart tekas jo opp, mittelføringar og daner. Det var rettelig råkast litt tog jeg. Det første årene høttar jo Marina Bonar, og så kvart som ganske sørvingar, og blir sintur for avgängande tog där stod jag vid damen här kan man säga, så så blev uniformen lagt där, så var det civil, men det är inte, alltså dansaren enda är typiskt vi att folk för att spacera ut av kajen, och det var rätt råkast det kvarter ut. Det var bara brandslangar vana i bruk, så det var stått lite, det var det.
Flest og popbalkaner i 60-årenon var i havn. Tar strutus søgna mittlen ein herrandist dansestøyen i bøynon. Sommon etnaist å sleppa i utvarspia spela. Balkaren Islanders var hilden av vera gauer, og var kåsen vinnare og einari av popkonserten om tei årene. Det sjálfsamma var at atler i balkjonon var brillemenn. Oppi og hesare manning var eisne menn ur Faro Boys som ta var djuvner. Men av ötlund heimon havnarbalkanon, som virkner var i 1760-årenon, særlig ein som ofta melder opp, ta du først å spyrja til 4. Cream Crackers, alltså det första Cream Crackers och det sista Cream Crackers, det var bara navnet. Det första Cream Crackers minns det var, här har vi rätt unger. Och det var Jekan Telling och Torskjell, Emil Thomsen och Birger Johansen och Sigurd Bäck. Men det hade varit under lullig och så det hade det varit alltså. Men det brötte så spekligen så tar man ett år eller 2017 så sa man Karapé som var kom vi här, Hans Christian Clemensen, gitarr och Jan Andreasen och trommarna och ta var framvis Birkar vi. Men det sista som minns till Cream Crackers, ta Per Debes kom vi just nu och ta faktiskt ingen som upprunnade vi. Och det minns det har imponerat mig rättligen. Han var sjön av Cream Crackers. Det tar det går. Och tar sluttar så lyckas som är under namn och de jakter Salia. Men tar var så att det skiftar för fram och en Mirkala som har spelat trummor och en danskare och Jan McDonald spelat gitarr där ja. Jo, tar väl det helt det vara det fräs att ta hela landet ja. Cream Crackers var absolut här som var främst och det var nog KRP som som står det tog i. Lazy Sunday afternoon, I got no time to worry. Close my eyes and drift away. Cream Crackers tar spalte mer sånn sen det här tonlagen vi spalt och allt. Cream Crackers fernutja manning og 1923. Grannaner ute i Kinabrekkenem, Hans Christian Clemensen og Johnny Andreasen, som ble unger spalte vid Ranjabalkonon Enjoyers i utvarpenon, og nutjerlimer i balkonon. Tar spalte avvega vid sologitar og trommer, og bare år for jeg vil ekvilja donalier. Først tog inn og trena ut i Leicester. Ja. Men her var det ikke lunch, alltid, jeg tror ikke 4 måneder ganske. Så var det jo om hinmena plenen, altså. Kindlehus, ja. Men det var så forbi kaften, det var mitt om vetren. Ja, det vet jeg ligger en glasspøy på den grønnøsene jo. Jeg platt å ta en, jeg arbeidet i en verste, så platt jeg ta leskan ovn vi. Han hittet alt opp og armen brynt. Manningen i Cream Crackers helt ofta til oppi av loftenon og i Hesonhusenon, Tamreiehusenon her 1804, under Ritje i havn. Dette Badenheimen, tja bassistenon og sangaranon Per Debes. Her satt du der kveldanar og lurte av etter tonleggje saman og stortlegge av oss her. Jeg minnes godt, jeg satt ned i stående og til dømes i vikeskiftene, for jeg kveld, lærerkveld, og tar satt opp i kameren her, og jeg minnes godt, jeg hørte der Sintje og spela. Særlig jeg også en bestemt at han trampa i så forferdelig til gulvet, jeg minnes det, til det ble øvret. Så rist i husen nesten. Og til hver så Kings og Steppenwolf, Rolling Stones og Beatles og sånn. De orkestren, ja. Cream Crackers var balker som bo var og etter. Tar spalte i Sjånlagerhusenon, og i Låsjenem, og i Barratjen i Gundadalen, og ta en nødtjen staselig kloppen lett opp i 1923, var og tar javnen her. Her omframt spalte der reisen i Soren, og i Vavon, og i Esterøtne, og i Klaksvik. Cream Crackers måtte de hava bedre vennigar omstøver enn flere av hinnom Hannabalkonon. Men her hadde vi var også heppnere. Vi hadde rymliga fast å spela. Ja. Så det hadde Sjånlagerhus fast å bryr. Så får du låsjene. Så får du låsjene. Ja. Og så man kloppa. Og så man kloppa. Ja.
tar hava haft av för Beatles eisen, det minnes det til at jeg var åkte jo kort instrumenter ut dem. Det var en sånn gammel folkevognsrobrei som åker 8. Og her minnes det ena for at da vi kørte nian ui sjånagar hos halvtid det var. Vi så det en ujust der bussen, om man har et instrument noen attanfor her, så sier åkran, hadde vi hørt den her nudja Beatles her? Ja, nei, det hadde det ikke. Så begynte jeg åkran synja, obla di, obla da, og det er nok stort til minne jeg har, at det er jo en klassiker i det. Gammal klassiker, kan man si. Ja, jeg halde at innehald i det som vi sunk og spalte var, han er ikke nok et kompromis i middelen tog som åkken domte hver skjær, og så tog som vi hilde et falskjedomte, og så det som vi fikk av videre fra dansefalskene. Vi spalte jo til dans og i Sjønlagerhusen-klubben og Timenhøllen som var da. Spalte nok sånne Kinks og The Doors. Rolling Stones. Rolling Stones, ja. The Doors, ja. Så det var, og Beatles eisen ikke vil si det. Det var fjellbrett. Shadow spalte vi det eisen, ne? Steppenwolf, ja. Scaffold, ja. Altså, en kom vi en leie og sier at det her kunne jeg også være vidt tog av skrona. Så var det ikke semje om det, og lengt fra alt. At hvis en fikk et leie, så skulle en annen ha sutt, og så gjør det. Og det ble så sammensett av det. Det var ofte en god kjensla at få ens egen leie av paddelen. Hvis vi spalte Simon Says, det var en ordentlig sensasjon til at platan var ikke kommet til å høre det. Vi hadde hørt den i Luxemburg, og Sigurd Beck halte jeg tidsen opp. Ja, det er noe. Og man kom samtidig vel på at vi fikk trene til. Det var overført. Kari, han har en fortalt meg at en av der kom inn til okkara, så slopp der på loftet, men så helde Per, han ble røtt ned underratter, og så kom han opp og så sier han, de må ikke spille så hardt, Edvard svever. Det er nok så fitt søva. Så jeg lige sove og skulle ikke vakna. Men jeg tykker at det var sinter-rebell-aktivt. Det tykker det var. Framførte og førte okkur som det gjør selv, men... Ja. Men det ble ikke til mer enn til. Nei. Cream Crackers var ein av virknaste og best omtøkte føreskåbalkanene søgne tøy, men nærmånte der være bester. Jeg halte til å være trusen om det, ja. Ja. 8.000 til å ta. Ja. Ja. Da begynte man å føle seg mer samme spaltende og kjente på en annen utbøyning og så hørt. Nesten som en fotballshold. Det er veldig viktig faktisk. Jeg synes for sykene. Alle som man vet kan man heve på en annen, da vet man spiller, ja. Det er viktig. Så sitter jeg sånn bedre. Og det er noe som vil formidle til tans og lurt der. När är man bäst? Det är vi då säkert vi bäst av Ghost där. Diktene til åkken var helt klart til fløystemmig sankeren. Men det som jeg alltid, altså, at Silly Boys, det største etkjennet vi hadde, vi var alltid først vid det nutja som var. Vi var lukket som en spegel av tog som vi hørte, som kom opp av hitlistan i England. Håvast Luti av tonleitje ligger etter fra hese tøyene, tog jeg kallet ønsken plato opptøk av gjørt, så hever korstene dårlig å være mett om hva et dover var i Atlantaimon som steg av paddel i førgen til årene, begge balkaner kvøre sine leie og tar som man av der. Det var det her i Cream Crackers. Sedan, Solpelang, Hans Christian. Han er en trullegåndsnær, så Fairboys. Det var nok for eisen der Thunderbirds og Silly Boys. Altså det er at det har hver sin spesielle måte å spille på. Og de fleste av dem var øyelig gode gitarspillere. Men det er hver sin spesielle stil. Det er det som var stått levet til alt.
hade goda sankar i nekvar att han. Ja. Thunderbirds och Silly Boys. Ja. Ja. Det hade det så avgjort. Och när harmoniseringar och sånt i sens så att han. Ja. Sangen stämmer faktiskt sett gott. Ja. Ja, det vill säga. Jag kan ta allvar för det och Hans Christian Klemsen, han var så urmälningar alltså. Ja, Christian går också starkt. Helt. Här var Silly Boys Eisen vid Stanley. Och det mest man gått långt ta att här en konstnär och han arbetar vid Tonlike Stadvik. Egon Sofos helt är då jag vill spela. Han har alltid då att spela ta. Det är en cyklösen då att ta. John. Ja, John, han var väldigt bra. Han spelade alltid trumsolo. Han var fin nu. Føresko orkestrene spalte og eisen i anna enn til dans. Og i 1936 var han fyrsta av flere popkonserton i trusjonen. Fleste konsertene var i havn, men bygdene skipa og eisene fyrir sunno konserton. Vi først var hesar konserter skipa jeg som kappingar. Det var noe helt spännande för oss. Alltså här måste man bara vara vid. Det var så spännande. Som backar sång Beach Boys och kopiera Beach Boys och gjorde det ordentligt gott. Men så var det sånger som kom in, Cream Crackers, och gjorde sin egen ting, och det var spännande. Då skulle man skrutcha till en konsert. Så är det så. Jag hukte mig runt och jag minns jag så en som var rätt äldre än jag, liksom fram han satt skrutcha. Jag bokade mig så att nyer och så skrutcha jag eisnis. Allt var stottligt, det var helt onaturligt stottligt alltså. Det var helt väldigt spännande. Bara att jag kom till Havnar och skulle stanna av pallen i Kjörnlagerhusen, det var alltså ordentligt störst. Och så alltså vi var bygdagräll, vi kom till Havnar och det var huvudstaden och det var här uppe alltså. Men det som hände var att vi folk domte oss väl. Vi var väldigt populära. Självt om vi kom från bygd. Så nok folk måste upp. Och det var alltså det följde så öliga speciellt. Alltså nu ska man bara spela till konsert. Det var bara vän vi att du ska spela så och få foto i salen och få folk att dansa. Men att få folk bara att lusta. Det var nog speciellt. Vi menar bara Svallovs var klaxespelker. Som spelade vi här allt. Men här var Cream Crackers. Vi och här var Laikar. Som var ju helt en go-balketan. Tar det orgel och saxofon och där hade jag en nykomp Miriam solgitarrist som heter Olav Öster. Och Silly Boys var ju också här, men det var så utan Johans minns mig rätt. Jag minns att klubben, diskotekklubben, skipa i fyra en färgmästerskap och innanför pojkatrasbalkar som man säger. Och vi skulle så ätkvåa. Och ta mig säga att ta var rättligt stolt över havna med oss, om du vill. Då jag att Silly Boys vann. Jag helt av alldeles så flott av Hanna Folch. Ja, ungdomen i havna att han simpelthen valgte ta bästa orkester. Inte vad det var för. Det helt var flott. Annars kände jag inte till det, men jag har imponerat mig tack allt, det må jag säga. Ja, det var något vet Silly Boys var bättre Beatles än vi var goer Beatles och så vidare. Att radio om att göra en så goa utgåva som möjligt av så brunaliga. Vi snackar capping var så var det fått att lyckas så väl som möjligt. Tror vi har då av utländsk kontanter. Vi blev badne till att komma till en popkonsert eller lyckas som förjamästerskap i popmusik i havn. Och då var vi nästan junior. Och då var vi trutcher Magnus Jakobsen och Jens van Poulsen och jag som hade öliga en ho affär, men vi hade en trumslagare. Det var inte trumslagare för ute i Rasmus som var färdig chips.
Men vi fick så eja Birger. Jag ska säga att Birger Thompson, ja, akkurat. Han satt alltid och spalte tallerskar och glös och så att vi gafflon och så. Så vi gav honom tromstickar i handen och tog han om en danstorna och begynte att träna och han kom kött ett. Vi meldte oss till och för till Havnar och spalt och vi säger konkurrensen ner och vi vann. Och vad fint vi inte kom i blöjene och korte runt i havn och kvalitet och genterna röpte och vi var väldigt populära. Det var verkligen spännande. FM popkonserten i klubban i havnen i 1984 varska kvar nutjar tøyer. Flere av best omtakt og popbalkonon, Thunderbirds, Cream Crackers og Silly Boys gåast. Den lagte popperen vujtjante fyrir mer høren rocktonleitje. Silly Boys, som takka og fyrir seg ved FM-sikronen i 1984, hadde eisne lagt støylen om. Vi spalte og Chicago og ja, jeg minns ikke hvert. Det var sånn bluesaktigt. Vi hadde det var noe annet enn vi spalte til dansefoklar for Silly Boys. Det var en øyelig spennende periode som kanskje kunne utvikle seg til noe helt annet hvis det ikke var at de fann på å flytte til Danmark.